Tusen takk til Victor Norman og de andre innlederne. Vi tar nå straks å åpne for spørsmål fra salen. Men mens dere tegner dere, så kan vi ta en replikkoveksling. Og hvis vi starter med deg, Ketil Solvik-Olsen, du har en del spennende tanker fra Victor Norman, der jeg oppfatter at Erik Sund på veldig mange områder var veldig enig. Det er jo noe å ta med seg til Stortinget, så hva tenker du om tankene til Victor her? Jo, takk for det. For det første så er det bra at vi har noen som kommer med innspill, fordi at altså jeg husker når Fremskrittspartiet, Høyre, KrF og Venstre satt i opposisjon, så når vi sa at reformer trengs, så hadde vi også ofte ideer om hva en reform burde innebære. Det eneste jeg har hørt at vi har støtte fra Arbeiderpartiet, at vi har støtte til å gjøre kloke ting. Det er jo noe som alle vil være enige i. Men i en reformdebatt så hadde det vært greit om Arbeiderpartiet også sa litt om hva de skulle ønske at reformen inneholdt konkret. Det er jo da du får debatt. Hvis vi bare sier at vi støtter hverandres kloke ideer uten å konkretisere, så er for så vidt debatten ferdig, for da er vi alle enige. Jeg synes det er veldig bra når opposisjonen synes at regjeringens politikk er så god at de vil tære for stort sett alt vi holder på med. Det tar jeg som et kvalitetstegn. Men det er her viktig faktisk av og til å diskutere snøen som falt i fjor, fordi det er den som skaper kladdeføre i år og neste år. Og når vi, og så synes det, Eirin var veldig forutsigbar, fordi at jeg var veldig bevisst på å si noe om dette med å ikke bare snakke om penger. Og Eirin gjorde det, fordi hun sa at de bevilget så mye de hadde lovt. Men det hun ikke sa, det var at de gjennomførte ikke alle prosjektene de hadde lovt. Og det er jo som å gå i butikken og skryte at du brukte alle pengene, men du fikk bare med halvparten av handlelista hjemme igjen. Det er ikke noe å skryte av, og det er jo nettopp det Victor Norman påpeker, at vi bruker for mye penger uten at du får resultatene tilbake. Og det tror jeg blant annet handler om at den har ikke vært tett nok på Jernbaneverket og Vegvesen, ikke standard de bygger. Bare for å ta ett eksempel som handler om veldig små penger, men som allikevel synliggjør dette problemet så utmerket godt. Når vi nå mandag og tirsdag forrige uke tok og reiste alle togstrekningene i Norge. Jeg var på Sørlandsbanen blant annet, stoppte på et sted der den lokale pendlerforeningen tok meg av de ene minutter toget sto, hoppte på igjen og fortalte videre. Perrongen altså så lav at rullestolheisen på toget når ikke bånd. Det problemet kan du løse ganske lett med å heve perrongen. Det koster 2 millioner. Men hvis du begynner å gjøre et eneste tiltak på den perrongen, så utløser du så mange andre automatiske krav at prosjektet koster ikke 2 millioner, det koster 40 millioner. Fordi at du også blir pålagt å forlenge den. Så i stedet for å si at det er der du på en måte har en standard på 10% av perfekt, og hever den opp til 70% for 2 millioner, så tvinges du til å heve den til 100%. Og dermed så blir dette så dyrt at du enten spiser andre prosjekt, eller så får du ikke gjennomført i hele tatt. Det er så mange eksempler på dette. Når vi kjørte E39 i august i fjor, kjørte inn mot Mandal, så får vi beskjed om at den nye E39 er tenkt å gå opp bak der, og da vil dagens E39 vi nå kjører på, da vil den bli en adkomstvei. Og da må vi oppgradere den. Tenkte jeg, oppgradere den? Det er jo dagens E39. Nei, men han tilfredsstiller ikke standarden i håndboken til adkomstveien. Og det er da jeg tenker, når vi vet hva fremkommelighetsproblem der er en del steder med vinterstengte veier, med kø og kaos mange steder som koster samfunnet penger, så har vi altså akseptert at vi har utviklet standarder som gjør at du oppgraderer veier du skal fjerne trafikken ifra. Vi har altså i Nasjonaltransportplan vedtak om at vi skal oppgradere tunneller som er enige i at i siste del av Nasjonaltransportplan så skal vi begynne å fase de ut og bygge ny. Forsvaret kunne unnskylde seg med sånn fordi at de ikke kunne forutsette at den kalde krigen plutselig tok slutt. Og derfor oppgraderte forsvarsanlegg som ikke trengte uten kalde krig. Men du kan ikke forsvare det i samferdselspolitikken. Det er jo det som er problemet. Vi har akseptert et system som ikke funker. Og så har vi også en regjering som har så det, som ikke ville ha en eneste reform. Og jeg synes det er veldig bra at Arbeiderpartiet, når dere sitter i opposisjon, sier dere vil være for de reformene som er kloke. Men kan du hjelpe meg med å i hvert fall si 2 ting som du vil endre innenfor veisektoren, som går på system, som vi kan ta med oss inn i vårt arbeid, som vi gjerne enda lettere kan få dette til å bli tverrpolitisk fornuftig. Ja,
Øyensyn? Ja, nå står det ganske mye i en del dokument om hva vi også mente i forhold til hva vi skulle gjøre på en del reformer. Men alt det jeg snakker om nå er ting utover det som står i NTP. Vedlikeholdssatsingen vår, der vi henter inn vedlikeholdssitt. I Nasjonal transportplan så skulle vi ikke hente inn vedlikeholdssitteslepet. Hverken på vei eller på jernbane. Det gjør vi nå. Men Ketil Sovegårdsen. Så det er det jeg ønsker, å få en debatt utover det som stod business as usual. Men jeg snakker om nye system, ny satsing. Ja, men først, det er en ting som jeg bare må få slå fast sånn en gang for alle, og det er sånn at livet for oss i Arbeiderpartiet går videre også etter september i 2013. Så at alt vi gjorde før 2013, det står jeg inne for, men det er også sånn at vi har tanker i medløyrene, og tenker tanker om hvordan vi har tenkt å gjøre fra 2013 frem til nå, og fremover. Så at alt vi måles også for vår del i nåtid. Bare så at vi på en måte kan være enige om det. Ja, det er bra. Så er det sånn at mange av de reformene du sier, og regjeringen at dere skal komme med, på vei og på bane, det har dere sagt dere skal, og dere har ikke vært veldig meddels om hva det skal inneholde, men dere har vært meddels om noe. Men mye av det dere sier er at dere skal organisere ting på en bedre måte, for det er ikke effektivt nok som det er. Det har vi vært med på å sagt i andre dokumenter at vi er enige med dere i. For eksempel på bompengereformen som skal komme, jeg vet ikke hva den kommer til å inneholde, den ser vi frem til med glede. Den står, har vi allerede omtalt opp til flere ganger i våre egne dokument, at sånn som vi i dag organiserer bompenger, holdt på å si hele måten å gjøre det på, er ineffektivt og det er for dyrt. Derfor har vi allerede sagt at vi ønsker færre selskap. Jeg kommer ikke til å si her om det blir ett eller to, vi skal gå på det tre, nå vil jeg først, for det er jo vår privilegium at dere sitter i regjering, du får legge frem om du vil ett eller to, så skal vi mene noe om det, men vi må åpenbart ha mye mindre selskap enn i dag. Men, så er det sånn at på jernbane, så har vi også sagt at det går ikke an å ha det sånn som vi har det i dag, for det er åpenbart at det er alt for mange hender som ikke bare vet hva den ene hånden ikke gjør, men den ene hånden slår den andre hånden, og det er ting som ikke virker. Så har ikke vi på en måte fått gjort den jobben at reformen ligger på bordet, men den jobben sitter deres regjering nå og gjør, og jeg sier til vi vil være med på alt som er fornuftig i den reformen, i forhold til å samordne de ulike greinene, for eksempel på jernbane, eller på hele den sektoren, så at vi får mest mulig jernbane ut av det, og best mulig planlegging. Så jeg kunne gått på område etter område og sagt at det, for eksempel på planlegging, vi har jo sagt at vi ønsker, som jeg sa her også innledningsvis, vi ønsker at vi må planlegge bedre, vi ønsker mye bedre samordning. Alle disse tingene som du også bruker som argumentasjon for hvorfor du skal ha en reform, er også argument som vi har kommet med. Så det er ikke sånn at vi sitter og venter og tvinger tommeltotter, men vi ser faktisk med spenning frem til, og faktisk også med glede, frem til at reformene skal komme, for vi ønsker opp riktig å være med på det som er rett å være med på i disse reformene. Så vil jeg si til slutt i forhold til dette resonemanget, at jeg er helt enig med Victor Norman, at dere er nødt til å gjøre strukturelle grep, og jeg er også fyller han langt på vei, i hvordan han ser at jeg må finansiere veisektoren. Men så mener jeg helt bestemt at på jernbanesektoren så må pengene legges på bordet. Vi er et bittelite land som ikke klarer, altså i dag er det ikke mulig, Linda kan drive, Bananda kan drive lønnsomt, for at hun fikk ettergitt noe gjeld på noen milliarder, men det er ingen strekninger, jernbanestrekninger i dette landet, som er økonomisk lønnsomme. Men hvis vi mener at jernbane er viktig, så må vi legge pengene på bordet. Og der må pengene være på bordet. Vi klarer ikke å organisere oss vekk ifra det, tror jeg ikke. Nei, men der er jeg helt enig i. Og der har jo vi økt jernbanebudsjettet 50% etter regjeringsskiftet. Sånn at der føler jeg heller ikke at jeg har dårlig samvittighet. Men spørsmålet er jo likevel. Men spørsmålet er ikke om du skal ha dårlig samvittighet, eller spørsmålet er om vi skal få til. Vi tar en om gangen. Vi har fremdeles litt tid til at man kan ta. Ja, fordi alt det som du sier ikke er godt nok i dag, det er jo et resultat av de vedtak dere selv har vært gjort. Og det er jo derfor det ville vært interessant. Altså i Nasjonal Transportplan så sa dere at jo da, dere vil ha en bompengereform, dere vil ha rundt 20 selskap. Nei, det står det. Nei, men det har ikke vi sagt. Men dere, så dere mener ikke det lenger? Nei, vi mener det ikke da, og mener det ikke nå. Ok, men det står i Nasjonal Transportplan. Ja, det kan folk sjekke på nettet da. Ja, ikke sant. Sånne ting er heldigvis veldig lett sjekkbare, men da står altså et bomselskap per fylke. Veiselskap. Det siste Marit Arnstad gjorde før hun gikk ut av departementet var å skrive en kronikk i Dagens Næringsliv der hun harselerte med tanken på infrastrukturfond og veiselskap. Er du enig med Arnstad? Altså, nå skal vi også trekke inn Victor, så er det 6 stykk som har tegnet seg for publikum, så nå tar vi litt i rekkefølge. Først Victor, og så publikum. Det er en veldig interessant diskusjon. Men vi skal huske på at det har skjedd en fundamental ting da dere overtok, det var at Senterpartiet gikk ut av regjeringen. Så skal vi huske på, altså, dere må diskutere, men
Vi har en tradisjon i Norge for at veldig få reformer blir reversert når man skifter regjering. Av store strukturelle grep. Dere har nå et handlingsrom. Jeg tror ikke dere skal være bekymret for at Arbeiderpartiet reverserer de store reformene hvis dere bare får dem på plass. Problemet er hvis Arbeiderpartiet når de kommer, en gang kommer tilbake, hvis de blir nødt til å gå til sengs med de samme de har gått til sengs med før. Da er det fare på ferde. Men desto viktigere er det at reformene er på plass før det eventuelt skjer. Så det var det ene og det andre. Men kan dere ikke bare være enige i prinsippet om at vi skal bort fra bompenger over på veiprising da? Og så fant vi ut på et tidspunkt at det var det dummeste måten å finansiere staten på. Vi kunne skattlegge varene når de ble forbrukt eller når de ble produsert. Akkurat grensen var det uinteressant i stedet. Og det samme gjelder vel ved finansiering av veier. Ja, og så var det greit, for vi hadde dårlig teknologi for innkassering av veiprising da vi startet, så vi måtte liksom ha noen bomstasjoner som innkasserte pengene. Men vi har det jo ikke sånn mer. Vi vet nøyaktig når folk kjører på en vei og av en vei, og hvor lenge de da har kjørt, hvor langt de har kjørt, så vi kan ha et mye mer intelligent prissettingssystem. Og det handler jo da for så vidt ikke om ideologi eller noe sånt, men det handler rett og slett om en effektiv måte å innkassere brukeravgifter på veier på. Da har jeg 8 stykk som har tegnet seg, og jeg skal prøve å få tid til alle. Nå skal jeg bare sørge for at jeg ikke har oversett noen, så da skal jeg gjengi den talelisten. Det er så viktig at panelisten er sånn 60-90 sekunder i hvert svar som kommer. Da er det først du som sitter der, jeg skal bare gjengi, og så du som sitter bak, og du som sitter bak der og også tegner deg. Og så så jeg også hospitalen. Og så du som sitter, hvor var, ja, du som sitter der, og så du som sitter ved siden av der. Og du som sitter bak, og du som sitter der. Da håper jeg ikke jeg har oversett noen, så skal jeg prøve å få tid til. Og du som sitter der, da har vi de. Vær så god. Ja, mitt navn er Hans Borge. Jeg er pensjonert maskinist og skipsmegler. Og jeg lurer på dette med den, hvorfor får vi dette voldsomme spriket i hva når man sier at et prosjekt skal koste, og hva det virkelig koster. Vi fikk jo et greit eksempel nå med denne fastlandsforbindelsen bort på Vestlandet. Og vi hadde det samme med tunnelen under Oslo. For jeg mener, hvis du bestiller en cruisebåt, den skal koste 2 milliarder på et verksted i Korea. Og så kommer og det er sikkert masse for å få en sånn båt sammen. Og så sier verkstedet, nei, jeg må ha 2,5. Og da sier jo selvfølgelig rederen, ryk og reis, jeg tar båten. Hvorfor er det dette tatt for dette voldsmiddel? Er det rett og slett en kynisk underkalkulering, undervurdering av prosjektet for å få det gjennom, og så tenker man, ok, så sprekker prosjektet, men det underveis, så allikevel så blir det til og til. Et betimelig spørsmål, hvorfor får man så enorme kostnadssprekker? Statsråd, har du noen ideer på hvorfor dette skjer? Jeg har noen antakelser. Jeg tror nok også AP, som har sett det mye mer i regjeringen også, vil ha mer erfaring med sånn. Men det som jeg opplever, det er en del. Noe handler om at det handler om lokalt å selge inn prosjekt. Og da er jo selvsagt jo billigere inngangsverdi du har, jo lettere du kommer på lister. Og hvis du først står på lister, så skal du utrolig mye politisk mot til for å ta noe av en lista. Da skal det gjennomføres for enhver pris. Og derfor blir det nok litt sånn at en prøver å gjøre det så billig som mulig. Det er det ene. Det er den litt kyniske forklaringen. Den andre forklaringen som det nok også er mye sant i, det er at vi pålegger oss selv en standard etter hvert på alt mulig, som gjør at ting blir dyrt. Jeg har, ifølge min ekspedisjonssjef fra første gang i departementet noen gang, hatt inne både Jernbaneverk og Veivesen for å gå gjennom nylig gjennomførte prosjekt for å spørre, hvis dere skulle gjort prosjektet på ny, hvordan ville dere gjort det for å kutte prisen 10 eller 20%? Måten du gjennomførte det på, lengden på prosjektet, eller utførelsen av det. Anbudskontraktsstrategi og alt dette. Og noe av det, hvis du ser på E18 Vestfold, altså strekningen ut fra Tønsberg, så har vi altså bygd viltoverganger der for 250 millioner kroner. Vi har bygd støyskjerming for nesten 0,5 milliard kroner. Det er jo ikke rart at priserne går i været når selve veien, som du gjerne er det du kostnadssetter når du foreslår prosjektet, den har ikke nødvendigvis blitt så mye dyrere, men det er alt det andre som vi som samfunn sier, nei, vi trenger miljø, vi trenger alt mulig. Det er det ene, og det andre der er jo for eksempel ta tunnelen til Navarsete i Lærdal. Altså, vi sitter og jobber med, dette var jo før min tid da, men jeg vil anta at de rødgrønne også satt og prioriterte mellom veiprosjekt.
Og så blir du enig at så mye koster det prosjektet, så mye koster det prosjektet, og så har du en rekkefølge. Men så kommer det innsigelser, og så plutselig er det ikke lenger vei- eller finansmyndigheter som vedtar endelig utforming av prosjektet. Det er Miljøverndepartementet. For det er Miljøverndepartementet som da, nå er det Kommunaldepartementet, men da hadde Miljøverndepartementet siste ord i klagesaget. Og her var det altså en klagesak som gikk på miljøforhold. Og dermed så kan de pålegge en veistrekning og få en annen trasé som fordyrer prosjektet med 400 millioner kroner, uten at jeg som samferdselsminister ville kunne gått inn og sagt «Nei, vet du hva, dette er bare tull. Jeg vil heller bruke de 400 millioner kroner et annet sted». Sånn at når hvert enkelt prosjekt til slutt kommer inn i en klagegreie, så kan du pålegge det nesten uante ekstra kostnader, fordi at det er da plutselig et særhensyn som skal ivaretas til slutt. Og jeg er ganske sikker på, og det har vi satt i gang litt arbeid på, sånn som på Mjøsbrun og oppe i Hedmark, der veien var tenkt fra veivesen siden, lagt mellom to gravhauger, så sier Riksantikvaren, nei, her må du ha siktlinjer og et miljø for disse gravhaugene, da må du flytte brua, koster med ca. 50 millioner kroner mer. Jeg er ganske sikker på at hvis Riksantikvarens kontor i Oslo hadde fått 50 millioner kroner, så hadde de ikke brukt de til å flytte en bru i Hedmark. Jeg tror det er ganske mange andre steder med som samfunnet har sagt at de 50 millionene ivaretar vår felles kulturarv på en mye bedre måte. Men i og med at du ser ett og ett prosjekt, en og en etat, så fordyrer vi oss selv utrolig mye, og så får du masse dårlige eksempler på hvor dyrt det er som samferdselsminister å bygge vei. Victor Nord. I Seim i Nordhordland, der Håkon Gode er gravlagt, der flyttet bøndene gravhaugen for noen år siden fordi at jorda var for god til å bruke til sånne formål. Men det går på dette, det er jo to ting. Dette er litt sånn. Vi kan klage over Miljøverndepartementet så lenge vi ikke sitter i regjering. Men regjeringen kan jo gjøre noe med hva Miljøverndepartementet gjør. Og det er et eller annet med at regjeringen må ta et helhetsansvar her. Og hvis de ikke er villige til å gjøre det, så har jo dere alltid muligheten til å si at hvis ikke brua kan gå der, så bygger vi den ikke. Nei, men, altså bare stoppe prosjektet, altså. Nei, for da vil nok de lokale miljømyndighetene plutselig bli satt ut for et veldig sterkt press. Jo. Og jeg er helt enig. Og to veldig korte eksempler. Det ene er jo Ringeriksbanen. Dere vil kunne se i nyhetene for i forgårs. Miljøorganisasjoner oppe på Ringerike nå er livredd, for nå ser de at nå kommer det faktisk noe snart. Og et eller annet sted vil jo vei og jernbane gå. Og det vil alltid være en eller annen lokal interesse eller en eller annen nabo som får den tett innpå seg. Og de interessene har stort sett vært sterke nok til å stoppe ting eller fordyre ting kraftig, uten å se på samfunnsinteressene totalt sett. Et annet eksempel er E6, som skulle passere Åkersvika, som altså Miljøverndepartementet brukte 4 år på å behandle. Og så kom de ut med et litt sånn kvadisk beslutning, som gjorde at du egentlig åpnet for 4 nye år med krangel. Den brukte vi 3 uker på skjære gjennom, fordi vi sa at veien skal der. Finn løsning, i stedet for bare å påpeke problem. Og det er fordi at vi mener at veien er viktig, men når du hadde SV i regjering, så var prioriteringene litt annerledes. Ja, Jens Sunde, du må ta ansvar både for SP og SV her. Jeg vet ikke om du kjenner deg igjen i de tingene som han sier, både fra Miljøverndepartementet og Samferdselsdepartementet. Ja, nå skal han stå for det han har vært med på det vi gjør. Nå må jo også, det er mange som må ta ansvar for småparti, det må til og med statsråd og noen andre småparti. Om jeg ikke har de i regjering, så har de i alle fall veldig tett rundt seg. Trives godt. Ja, det er bra. Men jeg synes at det som både Ketil og Victor sier er viktige poeng, men jeg tror noe av det aller viktigste det er at vi klarer å stoppe de interessekonfliktene før de kommer i Miljøverndepartementet. Vi har ute, altså før det kommer til departementet, så har du en stat blant annet og andre organisasjoner som ikke snakke med samme stemme, og som der stopper hverandre. Så det å samordne innsigelsesinstituttet der ute, og staten blir en stemme, det tror jeg er det viktigste du kan gjøre, for da kan vi unngå at ting havner i Miljøverndepartementet til slutt. Og det gjør vi nå. Så bra. Ja. Som sagt, de som jeg nevnte, de som er på talelisten, det skal jeg prøve å få tid til når jeg stengt talelisten. Neste person, du som sitter bak. Ja, min navn er Tor Dahl, jeg jobber i Daglig Leder i Maritim Forum. Da var forskjellig om å høre debatten her uten at sjøtransport ble nevnt i hele tatt. Man snakker om jernbane, man snakker om veietatene, men ikke om sjøtransporten. Man kan bli fristende til å ta utgangspunkt i det Victor Nordmann sier, hvis du ser på eksportrett fra næringslivet i landet her, hvor verdiene blir skapt, og legger linjalen, så ser bildet litt annerledes ut. Vi skal ikke bare frakte folk, vi skal også frakte vare. Og det eksportrett fra næringslivet i det landet her, sånn, da ligger i stor grad langs kysten. Det er sånn at veitransporten løser 40% av transportoppdraget i landet, så er det jernbane løser 6%, mens resten 55-53%, det skjer på sjøtransporten.
Og så det sånn at Solvik Olsen og andre reduserer veibruksavgiften, og man ikke villig til å faktisk la lastebilene ta den reelle samfunnskostnadene påføre i form av veislitasje, i form av trafikkulykke, i form av lokal forurensing. Mens sjøtransporten, da løser havneavgift, farledsavgift, det 100% brukerfinansiert. Og NOx-avgift, ja, det ikke sant, det en rikelig avgift med avgifter, men NOx-avgift har faktisk bidratt til at vi har en kystflåte i Norge som faktisk en av verdens reneste. Så det også mulig å løse noen av de utfordringene som ligger i klimameldingen her, da 40% av utslippskuttet innenlands skal tas på transportsektoren. Hva utfordringen til samferdselen? Utfordringen til samferdselministeren, er han villig til da, og altså indirekt, så subsidierer man lastebilene med at de ikke betaler en reell bit av kostnadene påfører samfunnet. Og spørsmålet er man villig til, når man nå får en autopassbrikke og omfinansiering, til å faktisk pålegge godstransport, lastebiltransport på vei, de reelle samfunnskostnadene man har, og så redusere noe av godstransportkostnadene på sjø, for å stimulere til at 200 000 lastebiler, som potensielt kan overflyttes, går over på sjøtransportene. Der det ingen rumpetroll eller andre, tror jeg. Utfordringen til statsråden er altså om man skal få mer over på sjøtransport, at det blir tidligere å transportere gods på lastebil. La meg bare si, jeg er helt enig. Vi burde også nevnt skipsfart mye mer. For vi har allerede lagt frem en nasjonal havnestrategi. Veldig godt mottatt i de fleste havne. Noen havne ikke fullt så mye. Vi har lagt frem en losreform, som de færreste har fått med seg, for den har gått veldig smertefritt, men det er altså første gangen jeg har reformert losordningen på lang tid. Alt dette handler om å få ned enhetskostnadene med frakt til sjøs. Det å få ned kostnadene i havnene er også veldig viktig, fordi at så hver handlingoperasjon du har i en logistikkjede koster penger. Jo færre du får, eller jo lavere kostnader, jo lettere er det for den kjeden å vinne fram. Jeg ser min gamle sjef sitte i salen her, så jeg kan jo skryte at jeg har jobbet i Leif Høg Rederi, så skipsfart står mitt hjerte nær, selv om det var mer på de 7 hav og ikke på de 7 fjorder. Kostnaden for skipsfart, ja, skipsfart er selvfinansierende i all hovedsak, og en god inntektskilde for landet. Nå vil jeg også si at bilisterne, inklusiv transportørene på vei, mer enn finansierer den kostnaden som veibygging har og vedlikehold har i landet gjennom sine skatte- og avgifter. Det er ganske store inntekter du får fra bilrelaterte avgifter. Men det som her er viktig, det er hvordan sørger du for at du får en fair konkurransesituasjon mellom vei, jernbane og kjøl? Fordi jeg har en overordnet målsetning at mer gods skal på kjøl og på jernbane. Så er det ikke alle strekninger det er relevant på. For noen steder ligger mottakerne langt vekk fra terminaler. Da er en lastebil mer fornuftig. Men mange steder skal mye samme vei, og da er på en måte kollektivtransport for gods viktig. Det vi har gjort, det er å stimulere havnen til bedre samarbeid. Altså på Nord-Jæren så ligger det 3 havner med et steinkast mellomrom. Du får ingen naturlig logistikkjede til å få ned kostnader hvis alle 3 skal konkurrere om det meste. Du må få samlet og få opp volum. Så gjør vi også ting for å få opp kostnadene på lastebiler, for mer reelle kostnader på lastebil. Vi har fått strengere krav til teknisk utforming på bilene, vi har strengere krav til dekk, vi har 4-doblet antall kontroller, det betyr at vi får en 5-dobling av antall biler som nå har fått kjøreforbud. Hvorfor er det viktig? Jo, for det betyr at får du vekk kjeltringene fra bransjen, så får du også et naturlig kostnadsnivå som gjør at du kan leve av det i lastebilnæringen, og ikke bare polakker litt av våre som kommer inn med substandard utstyr og presser priserne ned. Hvis lastebilnæringen underpriser sine tjenester, så kan man ha så mye jernbanesatsing vi vil, men jernbanen vil uansett tape, fordi du har kjeltringer som driver den andre næringen. Og dette er også viktig for oss å sørge for god rekruttering til den seriøse delen av den norske lastebilnæringen, slik at de kan leve og ha anstendig lønn, investere i godt utstyr. Så det er sikre rette kostnader på lastebiltransport, samtidig som vi får ned kostnadsnivået i skipsfart, er for meg en viktig tilnærming. Eieren Sønnes er viktig nummer. Ja, jeg vil si til Maritim Forum at det var på sin plass å påpeke at vi ikke snakket om sjø, og det er også helt rett det som du påpeker i forhold til hvor viktig sjøen er som infrastruktør. Men jeg har lyst til å svare på spørsmålet ditt, for at i disse dager så driver vi, jeg tror det er i dag faktisk vi skal avgi saken, vi driver i dag med 2 såkalt dokument 8-forslag inne i salen der, så går på dette med å få gods over på sjø. Og det er ikke bare at vi har en overordnet målsetting om at vi skal ha mer gods på sjø og på bane, det er en ganske
konkret og stram målsetting om at det skal vi. Og vi er ikke i nærheten av å nå det målet i det hele tatt. Ikke i nærheten av det. Og derfor så er dette også en sak som nå er inne i Stortinget, der vi er nødt til å komme med nye, ikke bare nye ideer, men nye tiltak for hvordan vi skal klare å nå målet om mer gods til vei, over fra vei til bane og sjø. Og på spørsmålet fra Maritim Forum, nå vet jeg ikke om statsråd, jeg tror ikke statsråd svarte på det, men jeg tror ikke det er mulig å få dette til uten at konkurransen blir mer rettferdig i forhold til vei mot sjø og bane. Som Arbeiderpartiet og vi er villige til å gjøre noe for å øke kostnadene på vei og gjøre lette på sjø for at du skal få den, nå den målsettingen som vi selv har satt oss. Og det har ikke bare satt oss for at det er fint å ha, vi har satt den der for at det er kjempeviktig i forhold til å nå våre klima- og miljømål, som er nødt til å gjøre et eller annet. Viktor Norman. Jeg skjønner en dampskipsekspeditør, så jeg er veldig enig i at man har mer på sjø. Men spørsmålet har dreit seg altså, bør man innføre brukeravgifter for lastebiler på, som reflekterer de reelle kostnadene? Og svaret er opplagt ja. Skal det være så vanskelig å si et enkelt ja på det spørsmålet? Altså, båtene må betale de fulle kostnadene. Hvorfor skal ikke også lastebilene betale de fulle kostnadene? Og så får vi se da hva det fører til av transportmønster. 20 sekunder, Kjetil, før vi går videre. Akkurat der er jeg enige, så hvis jeg blir oppfattet annerledes, så er det feil. Men det er derfor vi også har sagt at det er obligatorisk bombrikker på tunge kjøretøy nå, rett og slett for at utlendingene også må betale for seg. Det er noen har diskutert i 8-9 år, sier lastebilnæringen. Nå er det gjennomført. Og så hadde det vært veldig interessant, et eller annet, sa Eirin. Jeg svarte ja på spørsmålet fra Maritim Forum. Et eller annet, fordi at et eller annet på veireform, et eller annet på jernbanereform. Ja. Men Ketil Solvik-Olsen, hva er det du mener vi skal gjøre for å få opp kostnader på lastebiler utover det vi allerede har gjort? Vi fikk et spørsmål av Maritim Forum. Du svarte ikke på det. Jeg svarte ja på spørsmålet. Jo, jeg svarte. Og så sier jeg at vi sitter nå inni der, og skal i dag, tror jeg det, i komiteen avgi ulike andre tiltak på hva vi skal gjøre for å få gods over fra vei til bane og sjø. Så du kan godt prøve på en måte. Det er ikke hyggelig arbeid, men det som er fordelen her, at vi tar det opp på video, så da kan jo folk se hva folk svarte senere også. Men akkurat nå går vi videre til du som satt bak der. Jeg er Hans Otto Vatne, lokalpolitiker her i Oslo. Det var veldig interessant å høre Viktor Norman snakke om bommer som er ufornuftig, ueffektive. Men når du da tar til ordet for veiprising i stedet, så er jo da mitt spørsmål, hva skiller veiprising mellom bommer? I våre dager er jo ikke bom et fysisk bom som er betjent, det er et elektronisk kontrollpunkt. Og veiprising innebærer vel bare at du får en masse flere elektroniske kontrollpunkter rundt omkring. Og det vet jeg at mange ivrer for, men også disse elektroniske kontrollpunktene, de er jo for å kreve inn avgifter, så blir det da skulle det da bli noe billigere for oss forbrukere. Blir ikke da kanskje bare dyrere for at du må betale mer for bruken av bilen i tillegg til det man allerede betaler for å eie en bil? Ja, en konkret utfordring til Viktor Norman der, hvis du innfører reelle veiprising, blir det dyrere, blir det billigere da, akkurat som før? Ja, men det, i tillegg til det samfunnsøkonomien i dette her, for det at vi var inne på også dette her med at ting blir så veldig dyrt, det er ikke for mange interessenter i samfunnet som vil levere dette elektroniske utstyret og rett og slett tjene penger på det. Så gjør det dyrere, men at det likevel er godt for samfunnsøkonomien, fordi det booster opp. Ja, vi tar med det veiprisingsspørsmålet til Viktor. Hvis du har et veiprisingssystem, så er det bedre å administrere enn 500, for jeg synes sånn, men jeg husker ikke hvor mange bomselskaper vi har nå. Men det sentrale er at da betaler du for strekningen, ikke for passeringen. Så det blir de som kjører kort, og som i dag betaler veldig mye fordi at de er så uheldige å passere en bom, de vil komme til å betale mye mindre. Når jeg derimot skal kjøre liksom 50 mil fra Bergen til Risør for å oppsøke idealsamfunnet, så vil det koste meg dyrt. Det er jo verdt det, ikke sant? Det er verdt hver krone, men det vil koste meg dyrt. Og det rimelige er jo at da prissetter vi bruken av veien, altså hele veistrekningen, i stedet for å prissette passeringen på et bestemt punkt, så har det en veldig stor fordel i tillegg. For i dag er jo bompengesystemet måten folk i tynt befolkede områder klarer å få dyre veiprosjekter på. For de sier vi er villige til å godta bom. Og så hvis vi har litt kraftpenger i tillegg, så legger vi inn det også. Og da har vi en egenfinansiering som gjør at det blir politisk umulig å stå imot bygging av Hardangerbruer eller hva det måtte være. Så vi har strekningsbasert nasjonal veiprising, så blir det politiske spillet rundt veiene mye mindre farlig enn det er i dag. Da går vi videre til spørsmål bak der. Snakker jeg nå? Ja, jeg snakker norsk. Opp, høyt. Høyt, ja. Stein Jan Tevald heter jeg. Gjennom yttermål og karriere er jeg knyttet til landet nord for
Fauske Bodø. Og at vi skulle forlenge denne spørsmålet om sjøtransport, ja, fordi det er et typisk eksempel. Vi har litt dårlig tid til å være veldig kort. Ja, det er greit. Altså, politikerne snakker, men samtidig så legges det ned, blant annet mellom Tromsø og Bodø, en sjøtransportvei. Så politikerne snakker, men kort. Nord for Fauske Bodø, så finnes det ikke en forbannet jernbane unntatt Ofotbanen. Er ikke det litt rart når Erna samtidig snakker om at vi skal satse på sjømat? Ja, vi tar et spørsmål om jernbane nord i landet. Hva tenker du om det, Ketil Solvik-Olsen? Vi har satset mye penger på Nordlandsbanen og skal gjøre det videre. Der er det viktig å oppgradere den, for å, spesielt på gruvevirksomhet, men også på last. Ofotbanen er en stor suksess, ikke bare på grunn av gruer der, men også på grunn av last. Nesten all fiskeriprodukt ut av Nordland går nå på eller i området der går nå på jernbane. Så er det sånn at vei og jernbane har ulike funksjoner. Jernbanen er veldig effektiv når du skal frakte gods langt, eller når du skal frakte mye folk på tett befolket område. Og derfor er min hovedprioritering når det gjelder Nord-Norge nå, det er å utbedre veiene. Den gir fleksibiliteten, det er den som er hverdagsreisen til de aller fleste. Så har vi hurtigruter, du har et småfly, eller ikke småbanenettverk i Nord-Norge som er mye tettere enn i Sør-Norge, og det er for å kompensere for at avstandene er store. Jeg tror ikke det er fornuftige på kort sikt å begynne å bruke penger på jernbane når man vet hvor dårlig standarden på vei allerede er. Der skal løftet komme med denne regjeringen. Spetalen. Ja, det er egentlig to ting. Det er litt sånn poengtering. Det er til Victor Nordmann først. Vi har jo brukerfinansiering i dag. Vi betaler jo enormt mye avgift på diesel og bensin når vi kjører. Så det er jo feil. Nummer to, det er bompengene. I dag så er det 95-80% av bompengene, de kommer i dag inn med brikkeavgift i forhold til kanskje bare 60-70% før. I tillegg vil jeg, før jeg kommer med spørsmål til slutt, vil jeg si et par ting til. En tofelts motorvei, den koster 70% av firefelts motorvei å bygge. Så det er klart å bygge en firefelts motorvei med én gang, så må man ha muligheten til det. Hvis jeg tok en telefon til veisjefen i Vestfold, motorveien i Vestfold kostet 3,1 milliarder å bygge, en av strekningene. 1,4 milliarder gikk bare til rådgivende ingeniører på anbudsdokumenter. Og når vi ser anbudsdokumentene er så feil laget som de var der nede at en bro kan falle ned, fra Reinersen eller andre som lager den dokumentasjonen til en bro, så er det klart, her kastet på så mye penger. En annen ting jeg ikke skjønner, det er hvorfor er man så mye mot OPS-finansiering. Den mest vellykkede motorveiutbyggingen vi har hatt, både på tid og kostnad og risiko, har vært Kristiansand-Grimstad. Der tatt det Billinger 2 milliarder kroner, og staten satt ikke igjen med regningen, for da fikk man en ren som tok ansvar for å bygge hele veistrekningen. Hvis man ser på E6 og det oppe i Finnmark nå, hvor Billinger og andre putter dette inn i småselskaper, og klarer ikke anbudet, så slår selskapet konk, og sitter statens veivesen igjen med regningen. Skal vi ta disse? Skal jeg ta siste spørsmål? Ja, vi har nå hvis du går opp på nasjonal, vi har en veldig bra side på statens veivesen, som heter veiprosjektet. Der ser vi at det er flere veistrekninger som er ferdig regulert og klar på utbygging. Blant annet den siste strekningen opp til Solhøyda, fra bøyninga til Solhøyda. Hvorfor kan vi ikke starte de utbyggingene nå med en gang? De som er ferdig regulert av HOA stamveiutbyggingene, det er mitt spørsmål til samferdselsministeren. Ja, det var et par ting der, blant annet dette med hvor mye penger som går til anbud, og hvor mye relativt billigere det er å bygge firefelt når man først har bygd tofelt, og siste med veiprosjekter. Vi kan starte med deg, Erin. Hva tenker du om utfordringene fra hospitalen? En av de utfordringene som tror jeg går direkte på, er at Arbeiderpartiet er imot OPS. Og det er kanskje litt sånn paradoks for den gangen, når jeg var statssekretær i Samferdselsdepartementet, det var den gangen vi faktisk fikk på plass de to OPS-prosjektene som var på Sørlandet. Så at det er ikke en sånn ideologisk begrunnet motstand fra vår side. Men det er mer det, er det at det er ikke egentlig pengene, altså vi har jo pengene, er det noe vi har i Norge så er det nok penger, men det er jo hvem vi skal bruke pengene på. Men vi er imot at du skal bygge, det, altså, så jeg så gjensier det, men det å bygge vei på avbetaling,
Det mener vi er feil. Vi mener også at det er feil at du binder penger i forhold til fremtidige budsjett og fremtidige generasjoner. Og så er det litt sånn at de som bygger veien er jo ikke mot at Teresa, de heller holdt det på å si. Det er jo folk som skal tjene penger på å bygge veien, og vi er ikke imot at en skal tjene penger på å bygge veien. Men det går kanskje an å legge pengene på bordet da, og bygge veien billigast mulig og betale regningen her og nå, og ikke i fremtiden. Hvorfor ble, altså påstanden er at den Grimstad Kristiansand med OPS ble en kjempesuksess. Hvorfor ble han det? Eller ble han det? Ja, men det er ulike historier på om det var en suksess eller ei, for det er jo ulike rapporter som også viser at det ble dyrere å bygge med OPS enn hvis en ikke hadde gjort det. Og det er jo noe av begrunnelsen for at vi også sier nei til OPS. Ketil Solvik-Olsen. Ja, jeg synes det er ganske rart når han sier at OPS er å bygge vei på avbetaling, derfor han er imot. Det er altså 50-60 bomselskaper i dette landet som krever bompenger. Bompenger er vei på avbetaling, fordi at staten har opprettet statlige bomselskaper som bygger vei, låner penger i det private markedet, og så krever min penger for å drive avbetaling. Så med den logikken der, så burde jo Arbeiderpartiet være imot alle bomfinansierte prosjekt, uavhengig om de er OPS-organisert eller rent statlig organisert. Så jeg skulle gjerne fått utdyper den logikken litt mer, så jeg forstod den, for den har jeg hørt så mange ganger nå. Når det gjelder OPS, vi er positivt OPS. Fordi at OPS handler altså med, det er ikke en finansieringsmetode primært, det er en måte å bygge ut på, det involverer entreprenørene på et tidligere tidspunkt. Det er med å få deg til å se helheten i utbyggingen, løsningene som du velger, og inn i et vedlikeholdsperspektiv, sånn at veikostnaden i livstiden blir lavest mulig. Og det å få de som faktisk skal utføre byggearbeidet, for Vegvesenet bygger jo ikke sine egne veier. Vegvesenet er byggherre. Det å få de som skal bygge, og til å komme med innspill. Bruke all den kompetansen de har fra innland og utland i utforming og realisering av prosjektet, det er jo kjempefornuftig. Det er jo mye bedre det enn at du har en skrivebordsorganisasjon som setter ut store anbud, og så er det noen helt andre som skal bygge det. Uten at du har hatt tett samarbeid i forkant. Victor Norman, OPS lurt eller dumt? Jeg tror OPS er veldig fornuftig som organisasjonsmessig løsning, men det bør ikke akkurat være en finansieringsløsning. Det viktige er samarbeidsløsningen. Så jeg er veldig enig i eksempelet med å hente inn anbud, og så la de som leverer ta regningen hvis de ikke klarer å holde kostnadene. Men er det nok redd for at de 2 milliardene ikke akkurat er reklame for å legge inn anbud på bygging av veier i Norge. Så det er et sånt lite problem. Så bare til dette med bensinavgifter kontra veiprising. Ja, vi betaler bensinavgifter. Men da betaler vi mer jo dårligere veien er. Ja, så jeg vil heller betale veiprising for å si det sånn. Altså det siste er veldig sant for resonemanget om at det er ikke så mye dyrere å bygge 4-felt enn 2-felt. Men jeg samtidig er litt redd for at det er nettopp den type resonemanger, ikke akkurat på dette, men tilsvarende resonemanger som gjør at alt blir så dyrt. Fordi at vi hele tiden sier det koster ikke så veldig mye mer. Sørger for at elgene kan passere fritt over veien og skjermer mot ditt og datt og ta hensyn til et våtmarksområde og sånt. Og så plutselig er det altså blitt kjempedyrt. Så selv om jeg er med på resonemanget, så med varsomhet for å si det sånn. Ja, vi har noen igjen på listen som skal prøve, men da må dere være raske. Først er det du som sitter der, og så tar vi deg etterpå. Så tar dere noteren her, som ble sagt, veldig kort. Jeg har i 40 år vært opptatt av infrastruktur, persontrafikk, og at alt det må foregå på skinner, altså tilnærmet alt, om at man bygger det rundt skinnene. Dere to i venstre i panelet der, som representerer bortimot 50% av partiene, eller representantene på Stortinget, løsningen med Bergensbanen, nå har i nyere tid vært tenkt at det skulle forkortes med Bærum-Hønfoss. 45 år har man diskutert Ringeriksbanen. Har noen av dere partiene vært inne på løsningen mellom Gjøvikbanen til Hønfoss? Altså en linje som går fra cirka Hakadal tvers over via Hjemmaker, Hønfoss, også Bergensbanen. Det vil jo gjøre at man ikke får problemer med naturvernere. Den strekningen får ikke et eneste innfylt fra naturvernere. Det er cirka 3-4 minutter lengre distanse enn å velge... Ja. Vi tar med det jeg spiller om Gjøvikbanen. Spørsmålet er om det har vært inne, for nå ser det ut som at det bare er Ringeriksbanen som gjelder. Ja, da tar du med deg det som sitter der. Jeg er Inge Kalsforsdalsen, jeg er lokomotivfører i NSB. Jeg startet som telemotøraspirant i 1980, og i 81 var køene borte. Så startet jeg som lokomotivføraspirant i 86. Og det gikk ikke riktig så fort der. Johan Nyland sa for 25 år siden at det er ingen som har så mange impotente elskere som jernbanen, så det er helt sant. Gods på jernbane.
Altså, noe av problemet på gods er jo ikke at det er så innmari dårlige lokførere og så dårlige selskap. Men det er mangel på omkjøringsmuligheter, det er ras, det er flom, det er stenginger av jernbane, og vi gods kan ikke kjøre buss for tog. Sånn er det. Så vi må ha flere omkjøringsmuligheter. Det var 10 år før godstogbuss passerer. Hva har du konkret? Kommer straks, jeg planer. Ja, men du må komme nå. Konkurranse på sporet, det har vi. Konkurranse om sporet er det dere snakker om. Vær så veldig, dere som skal bestemme dette her, vær klar på at dere vet forskjellen. Det er ingenting i veien for at den stiller krav til NSB, eller til Flytoget, eller til Gjøvikbanen. Jeg har vært i Gjøvikbanen også i 5,5 år. Vi ser en villighet til å gi dagens persontrafikk tilbydere gode rettelser. Men nå må du komme med, for nå er det snart over tid, så spørsmålet om konkurranse. Ja, ok. Hvorfor sende overskuddet til private når staten kan få det igjen av de selskapene som i dag drifter norske spor og gir god persontrafikk? Ok, vi går, så det her må dere være veldig raske, 40 sekunder. Vi kan starte med deg, Eirun Sølva, tenker du om, jeg vet ikke om du skal gå inn på sånn detalj, jeg har ikke det, så det er problemet med politikere når du begynner å diskutere detaljer. Nei, men jeg tenker at jeg skal ikke se vekk ifra at jeg og konduktøren er ganske enige, så tenker jeg kanskje skal starte og svare, men du er helt enig. Veldig bra. Ja, det, problemene hun påpeker er jo nettopp ting som også Arbeiderpartiet var opptatt av, for det handler om hvor dårlig infrastrukturen er. Den er i hvert fall jeg veldig opptatt av å må utbedres, og derfor har vi økt bevilgningene til vedlikehold. Men sånn at vi for første gang på mange år, ja 10 år, reduserer vedlikeholdsetterslepet. For det er helt rett, konkurranse uten at infrastrukturen er på plass, er ikke konkurranse. Derfor må du gjøre begge deler. Du må både sørge for at staten opprettholder ansvaret for jernbane, bruke mer penger på vedlikeholden, bruke mer penger på å bygge nytt der det trengs. Og så skal du sørge for at du får stimulert selskapen til å utnytte jernbanesporen på en best mulig måte. Og der tror vi konkurranse er bra, og du representerer altså en godssektor der det allerede er konkurranse. Det er konkurranse mellom Cargo, Nett Cargo, Link og Green Cargo, alle disse her. Så det er et område som ja, jeg tror at vi trekker inn, Victor, når man er 30 sekunder på å si noe om konkurranse på eller ikke. Banne litt i kirken. Jeg tror det er veldig viktig hvis man skal få disse elskerne til å bli potente, at det ikke skal være jernbane overalt. Jeg tror man må være villig til å få en skikkelig prioritering. Hvor i Norge er det vi skal, hvor i Norge er det vi skal satse på jernbane? Og da tror ikke jeg faktisk at hverken Nordlandsbanen eller en del av de andre fjernstrekningene er livlaget. Derimot så tror jeg helt klart at i jernbanetriangler fra Lillehammer til Halden til Skien, at det er grunnlag for å oppruste voldsomt kraftig. Og jeg tror jernbanen vil være best tjent med at den fikk en avgrenset, men helt sentral plass i det norske systemet. Siste spørsmål for Søren akkurat der, og det må jeg ikke. Men nå må det komme et spørsmål med en gang. Ja, da får vi gå ut på det da. Hvordan skal oppsplitting av persontrafikken kunne gi et bedre tilbud, da tenker jeg på tilbud som bedre punktlighet og regularitet? Jeg har hørt samfunnsministeren si at det skal gi incentiver til at togselskapene skal skjerpe seg, men hvordan skal vi kunne skjerpes mot dårlig vedlikehold, enkelt spor og signalfeil? Det får vi ta med det, det har du for så vidt litt svart på allerede, men vi kan jo starte med Victor, vi kan få den siste avsluttende ord her. Og så kan Eirin og så Ketil avslutte, så blir vi ikke for langt på overtid. Jeg tror det la meg si sånn. Jeg tror det sentrale når det gjelder jernbanen er at vi får infrastrukturen på plass. Så synes jeg tror at alle operatører av jernbanen er tjent med at de har et korrektiv. Jeg tror at NSB blir bedre fordi at Flytoget i virkeligheten konkurrerer med det. Jeg tror Flytoget blir bedre fordi at det tross alt er et alternativ å ta NSB fra, også fra Gardermoen til Oslo. Men nå er jeg programforpliktet til å være for konkurranse i alle sammenhenger, så jeg kan ikke si noe annet enn det. Så, la meg si det sånn. Eirin Sund, du er vel ikke programforpliktet til å være for konkurranse i alle hensener, men hva tenker du om tog? Nei, men jeg mener, som jeg sa tidligere i dag, at jernbanen skal vi ha, vi skal det spesielt rundt de store byene, og det er vi nødt til å legge pengene på bordet, sånn uansett fra statens
sin side, så er altså jernbanen i konkurranse i dag, ikke bare som statsråden her nevner, men jernbanen er i konkurranse i dag med vei, altså i forhold til gods og i konkurranse med sjø. Så at, jeg tenker at vi er nødt til å legge infrastrukturen på plass, som Victor Normann sier, og så tror jeg vi, altså må vi legge pengene på bordet for at det som faktisk drives opp på sporet, kunne drives effektivt. Med, det at vi er et lite land med 5 millioner innbyggere, og jeg tror ikke det er mulig å få til å drive på jernbanen, der man skal hente ut store økonomiske vinster. Hvis vi må mene at det er samfunnsnytt i seg selv, at det miljømessig, klimamessig og framkommeligmessig er viktig at det går på jernbane. Så, ja, og jeg er ikke for privatisering av oppå sporet. Vil du si noe 15 sekunder, Victor? Ja, men det er ikke klimavennlig å kjøre tog som ikke har folk ombord. Det er helt sant, men da må vi kjøre tog der folk bor. Ja, nettopp det er det som er på. Ja. Et minutt helt til slutt, Ketil Solvik-Olsen. Det er veldig bra. Penger på bordet har blitt lagt allerede når det gjelder jernbane. Sånn at den debatten der, føler jeg, der jeg leverer med. Og vi er altså godt foran skjema på Nasjonal Transportplan. Dette er ikke bare å oppfylle en forrige regjeringsarbeid. Dette handler om å gjøre mye mer. Og ikke minst handler det om vedlikehold. For det er blitt nevnt nå fra flere, at du får ikke jernbanen til å fungere uten at du vedlikeholder den. Og derfor har det vært et spesielt løft, men også på veisiden. Da dør 150 mennesker i trafikken i året. Det er et argument i seg selv for at vi skal vedlikeholde veien vårt langt bedre. Og så kan en si at jo, dette har vært et problem på tvers av skiftende regjeringer. Ja, det har det. I mange, mange tiår. Og derfor er jeg kjempestolt over at denne regjeringen med Høyre, FRP, KrF og Venstre nå for første gang klarer å gjøre det skiftet som gjør at vi tar og reduserer etterslepet. Så må vi sørge for at vi bruker veiene våre bedre. Det er veldig fascinerende å høre en gammel høyremann som argumenterer mot bompenger. Det går rett i hjertet mitt. Men vi må også sørge for at vi bruker jernbanesporene bedre. Og dette handler ikke om privatisering. Jeg forstår ikke hvorfor han prøver å dra opp den debatten gang på gang. Han burde heller diskutere innhold i en reform. Jeg gleder meg til Arbeiderpartiet gjør opp en mening om hva de mener. Men vi har sagt at staten skal eie infrastrukturen. Staten skal i enda større grad vedlikeholde den. Men så skal du få flere aktører som du allerede har i dag til å være med å tilby tjenester med vedlikeholde den. Men du må ha en forutsigbarhet i dette, sånn at du får etablert private marked. Vi kan ikke ha sånn som vi har hatt for lang tid, at ene året så går vedlikeholdsbevilgningen opp en halv milliard, så går den ned en halv milliard. Det er ingen private entreprenører som investerer i kapital for å tilby tjenester til det offentlige, når variasjonene er sånn. Da går du konk, da taper du investerte midler, og da holder de seg vekk fra markedet. Jeg vil ha et marked som bidrar til at vi får løst de offentlige oppgavene på en best mulig måte. Det er litt av reformarbeidet vårt. Vi har i mange år stått i opposisjon og sett på at ingen reformer ble igangsatt. Nå er vi i regjering, og nå skal vi levere. Nå skal vi straks gi paneldeltakerne stor applaus. Jeg skal si to ting helt til slutt. Beklager til de par som ikke kom på talerlisten, som hadde tegnet seg. De beklager meg og gikk litt over tiden. Jeg vil også si at dette er siste frokostmøte før påske, men se på civita.no. Det kommer masse spennende frokostmøte over påske. Takk for at dere kom. Tusen takk til panelet.